Hei, jeg heter Mari, og jeg jobber i Aske Kulturhus. I morgen kommer den konserten som jeg gleder meg aller mest til i hele vår. Da kommer supergruppa Music for a Wild. Der er det mange kjente og flinke musikere, blant annet Tora Øgestad på vokal, Stian Karstensen, Mathias Eik, og så videre. Dere må bare komme og se. Det tror jeg blir en nydelig opplevelse. Døren åpner 7:30. Kom litt før, sett dere, ta et glass i teaterbaren. Jeg håper vi ses.